Det neste bandet som skal innlemmes I Rockheim Hall of Fame har hatt en døss med album og singler på den amerikanske Billboard-lista. De dyrkes som tungrock-guder I Europa, Asia og USA og holdt det gående I svimlende 37 år. Jeg tok turen til Rockheim-museet for å se den heftige og heseblesende historien til TNT. Hardrockbandet TNT har hatt en eksplosiv karriere. De har vært på den amerikanske Billboard-lista, vunnet Spellemannprisen, gitt ut 13 album, oppnådd stjernestatus I Japan og hatt så mange bytter I besetningen at medlemmene må sjekke Wikipedia for å finne ut hvem som med I bandet. TNT blir startet I Trondheim sommeren 1982. The Kids oppløst, og Dag Ingebrigtsen leter etter et nytt band. Han får med Morten Diesel Dahl på trommer, Steinar Eikum på bass og Ronny Le Tekerø på gitar. TNT vekker oppsikt fordi de synger hardrock på norsk. Og debutplata I 1983 får den originale titelen TNT. TNT hardtslående, og det eneste de har til felles med det samtidige bandet Vikingarna, at de satser på et gjennomført viking-image. TNT bestemmer seg for å synge på engelsk. Bassist Steinar Eikum slutter, og inn kommer Morten Skage, alias Morty Black. En demokassett med en amerikansk vokalist havner tilfeldigvis I hendene på TNT, og vips blir Dag Ingebrigtsen erstattet med amerikanske Tony Harnell. Albumet Knights of the New Thunder blir snappet opp av det amerikanske plateselskapet Mercury. Men albumcoveret blir for vågalt for USA og endres til sømmelig amerikansk standard. Samtidig får TNT en hit med låta Seven Seas. I 1987 kommer det store gjennombruddet for TNT. Albumet Tell No Tales når plass nummer 100 på den amerikanske Billboard-lista. Singelen 10,000 Lovers ligger 20 uker på VG-lista. Og TNT blir tildelt Spellemannprisen I rock. TNT! Og samme hvor hipp du blir du aldri for hipp til å ta imot gullplate fra Gunvor Hals og Kjell Kristian Rike. Ja. Til TNT! TNT dyrkes som helter på turné I USA og Japan. Men på grunn av interne konflikter slutter Diesel Dahl I 1989 og starter sitt eget band, Tindrum. Bandmedlemmer kommer og går, og det ikke før Diesel Dahl tilbake I 2003 at kreativiteten blomstrer igjen. De gir ut albumet My Religion, men I etterkant av en lengre turné slutter Morten Skage I bandet. Bassist Victor Borge kommer inn, Tony Arnell går ut, og en ny Tony, nemlig Tony Mills, blir vokalist. Forvirret, det bare fornavnet. Tre album følger, men I 2013 slutter Tony Mills, og Tony Arnell kommer tilbake. Slutter, og kommer tilbake igjen. For så å slutte på godt. Når TNT varmer opp veteranene Scorpions I 2017, presenteres TNTs nye vokalist, spanske Baol Bardot Bulsara. Bandet slipper sitt 13. Album, originalt nok kalt 13, og I år innlemmes TNT I Rockheim Hall of Fame. På scenen står nå selve kjernen I TNT, eksklusivt for Rockheim Hall of Fame, og sammen skal de gi oss Seven Seas. Seven Seas.
with power left to spare. The longbow force is back again. Gratulerer TNT. Nå det I Rockheim Hall of Fame. Og Ronny, det begynte I 1982. Hva skjedde? I 1982 så var jo, kan du si, norsk musikkbransje var jo et slags høl. Det hadde jo vært mye, mye sånn punk og ja, sånn. Liksom rock en stund da, spesielt fra Oslo City. Det var Dag Ingebrigtsen, han bestemte seg for at han skulle lage et nytt band, han og ringte vel rundt da, til Diesel og da Steinar Eikum, som jeg må nevne, som var veldig viktig I den første albumen. Ja. Så bare så du vet det, Steinar, jeg husker på navnet ditt og nevner det. Det var, jeg vil gi en applaus for han. Da. Det en lang og interessant historie om TNT. Du var på leting etter et band etter at The Kids var oppløst, og vips, så dukket TNT-ideen opp. Hvorfor akkurat den sjangeren, Dag? Det var den sjangeren som jeg drev på med fra jeg var ganske liten. Vi spilte jo rock, og for all det, The Kids var jo et skikkelig rockeband det også. Det var på tide. Fått et kanonbra band. Og TNT ble jo et fantastisk rockeband fra dag 1.
Diesel, det var jo sånn at dere så dere ut I verden og ville begynne å synge på engelsk. Og hva var grunnen til at dere plutselig byttet fra norsk til litt mer internasjonalt format? Det der var jo I tiden der det ikke var noe skjerm utenom MTV da. Og på MTV så var det jo hardrock på engelsk. Og vi hadde en bibel I form av et blad som het Kerrang. Der var det jo engelsk musikk og det sto på engelsk og alt sånt. Og så vi hadde så fryktelig lyst til å komme I det bladet der. Så vi gikk og så spilte inn 4 låter fra første albumet som vi sang på engelsk da. Bakgårdsrotta, Harley Davidson, USA og Eddie I dag. Eddie kanskje, han ellers var en ganske naturlig forklaring da. Han nye vokalisten skjønte ikke norsk. ja. Altid sagt det best du dag. jo, vi må jo fortelle litt om dette hamskiftet for Ronny. Allerede på plate nummer 2 så kommer jo store hits som da sunget av Tony Arnell. Hva var det med Tonys stemme som frelste dere fra start av? Tony oppdager vi da gjennom en demotape, gjennom det magasinet som han nevnte, Kerrang, som vi da kom I kontakt med en manager I staten, en liten tass. Jeg vet ikke hvor liten det var, han kjørte jo DeLorean, den bilen I tilbake til fremtiden. Han bodde på gutterommet til mora og faren. Men det var I hvert fall han som introduserte den demotapen da, med et band som heter The Jackals, som da var Tony Harnell sitt band da I. Og det var jo en magisk stemme, synes vi. Og vi hadde jo egentlig Gary Barden fra Michael Schenker Group, som var egentlig på vei inn I bandet. Men Diesel ringte den rett før han dro på flyplassen og sa at we got a new guy. Og det tror jeg var veldig smart sånn sett da. Så vi, ja. Og Tony, I have to ask you. They speak about their first impression of you. What was your first impression of these Norwegian guys? Don't say it. Yeah. I don't know if that's okay for television here. what can I say? My first impression. I walked out of the airport in Trondheim, and then there were waiting three Vikings. And hey, you know, we got in the car and we drove down a road that I didn't realize I'd be traveling for 35 years, yeah. Off and on. But. It was pretty magical, yeah. From the first time we hung out together to the first day in the studio, it was absolutely... When I heard Ronnie's guitar for the first time in New York on the tape, it was the most magical thing I'd ever heard. And when I heard it, I thought, that's the music I've been looking for, you know. And when I started singing on the music, it was just a marriage made in heaven. You know, in hard rock heaven. yeah. Noen kjære venner av dere som vet hva det vil si å ha millionfans og et band som dere tok med som support på en tidlig turné har lyst til å hylle dere med en ganske sjelden låt, en fantastisk juvel fra TNT-samlingen. Fra plata Atlantis. Her Hello, Hello med Stage Dolls. Yeah.
Dette var en litt annen side av TNT, Ronny. Det en låt fra en skive som vi gjorde da med Tony Mills, vokalisten da, som kom inn etter Tony Harnell. Og Mills han har slitet da med, kan du si, sykdom siste perioden, så dessverre så kunne det ikke være her. Nei, og det kanskje dag, men, på sin plass at vi sender en tanke til Tony Mills og minner Dag Stokke, som også var en viktig bit av TNT-historien. Ronny, jeg må jo spørre, fordi dere levde jo hardrock-drømmen, og gjør det fortsatt. Det var en del, kan man kalle det, rampestreker som oppstod etter konserter. For eksempel kan jeg nevne Kongeparken i Stavanger. Kongeparken jo veldig kjent. Det var jo han. Ja, var det de selv? Så, ja, og han, vet du, da hadde spilt konsert i Stavanger, vet du, der var det jo fornøyelsespark Kongeparken. Så tog nå skjenkefull vokalisten da fra et magasin som hette Det Nye og så brøt han seg inn da i Kongeparken på natta. Vakten satt jo og sov. Og var ute og kjørte radiobiler og i slangebur og jeg husker så. Og så hadde man sånn polaroid kamera så det var fotodokumentert. Og så sendte han inn bilder til pressa til konkurrerende magasiner. Det var jo et PR-stunt ute av ja, av dimensjoner. Og dette en av de milde historien da. Men det kommer egen bok. Ja. Jeg håper Ole Jakob Pohl tar den. For at den blir rampet. Den heter ikke The Dirt, den heter The Flirt. Ja, Diesel var denne hangen til å finne på sånne rampestreker, man kunne kalle det, i TNTs navn? Jeg tror kanskje at jeg laget i samme skåla som en Keith Moon og guttene, altså, for at vi hadde så mye energi. Mm. Og så, ja, du på reis. Jeg tar drømme på meg på egen hånd. Vi lå og sov den natta, bare så der. Nei, men altså, vi levde rockelivet, det ikke noe tvil om det, også. Vi var alt redd seg om denne en og en halv timen vi skulle på scenen om kvelden, ikke sant? Og vi kjørte turnébuss, driving through America in a nightliner, sleeping all day, and then you play.
and you can't go to bed after that. So things happen. There's suddenly I'm in the middle of something. I don't know why. Men jeg må jo bare påstå at tungrock jo en sjanger som dessverre blir litt underspilt i pressen. Altså, hvor mange tusener har ikke dere spilt for? Dere har hatt 6 singler på Billboard, 5 album på Billboard. Det blir sjelden nevnt. Ja. Føler dere at det en marginal sjanger til tross for at dere et av de største norske bandene gjennom tidene? Ja, så vi oppe i vårt hode så er vi guder, vi også. Men når vi står på scenen, så kommer jo den McLashen. Jeg vet ikke hvor viktig det og hvor stor man er. Jeg har på en følelse at vi har gjort dette her for musikken og tonen og... Og det siste showet vi hadde med TNT, så sa de, så du ikke at mens vi spilte, så var det en amerikansk politibil som kjørte inn i publikum, og det var arrestasjoner og sånn. Av ordentlig politi som arresterte en fyr som hadde kledd seg ut som politi og kjørte. Jeg så ikke det. Rett foran trynet mitt. Så på en måte jeg inne i musikken, og for meg så har det alltid vært et fett om jeg spilte for 7 eller 7000. Det har ikke vært... Det er like verdifullt, da. Ja. Dere nyter enorm respekt i hardrock-sjangeren, også internasjonalt. Twisted Sister et band som helt mytisk. You're not gonna take it, alle disse fantastiske låtene. Vokalisten og frontfiguren stor TNT-fan. Her en hilsen fra Dee Snider. Hey everybody, this is Dee Snider from Twisted Sister. Yeah, you know me. And I'm here to wish my great friends, TNT. I've known them a long time. Great musicians, great people, great band, amazing band. I want to congratulate them on their induction into the Norwegian Hall of Fame. You should have been inducted a long freaking time ago. But finally, you've been recognized. Congratulations. Tony, what do you feel about seeing this? I love Dee. Dee and I formed a pretty good friendship after, you know, he was pretty responsible actually for some big changes that we had. When we lost our first manager, Doc McGee, he actually was the one that someone gave him a tape and he listened to it on his flight from New York to LA and he flipped out, called his manager and arranged a trip. So Dee actually came to Norway, came to Trondheim, and we were working on Tell No Tales, and he actually came to the studio, hung out, and basically orchestrated us, helping us get to the next level, and new management and so forth. So he was a huge part of the story, and a great guy, and well, obviously an amazing front man, so yeah. But I must ask you, Tony, and this is an obvious question, because we have Dog here, and we have you, and Tony Mills was in the mix at one point. You have left and come back, and left and come back. What is with TNT that makes you always want to come back one time more? Well, a bunch of things. I mean, I'm glad you didn't ask the other side of that question. Well, this is a family entertainment, you know. Well, you know, like I said, Ronnie and I are like brothers, and TNT has an interesting business history as well. And with lots of different people and getting their hands in the mix. And I think for me personally, a lot of it was business. That was purely it. There was never personal, any reason why I wasn't there. But when I came, of course I wanted to be in the band. I mean, they're mostly my songs with him. And it's him and everybody involved, whoever was in the band at the time, of course. You know, Ronnie's the best guitar player in the world, as far as I'm concerned. So who wouldn't want to be on stage next to him, you know? Det en gjeng som står klare for å hylle dere nå. Dere kjenner dere fra
12 studioplater, 5 Spellmannpriser. De blodfans av TNT, men de bedriver noe som kalles ekstrem metal. Vi veldig stolte. Vi skal få fra platen Knights of the New Thunder. Her Knights of the Thunder med Enslaved. We'll be right back.
I actually like the song again. Hva TNT I dag kontra det TNT var I 1982 og frem til nå? Vi spiller jo stort sett de samme låtene. Så det bare å prøve å holde den musikken I livet. Og jeg kan jo si det ingen som vet hva som skjer I fremtiden. Det kan jeg aldri si. Det kan jo godt hende at vi spiller I samme gang. Godt hende meg og Ingebrigtsen lager duettskive på Grønland. Ikke sant? Dette vet vi at vi har snakket om. Hvordan det med hørsel? Hørselen helt fantastisk bra. Altså, når jeg ikke spiller metal, så hører jeg hverken på lytter hverken til folk, eller jeg hører bare fuglesang på Toten, så blir ikke døvert av det, vet du. Ja. Det var litt spesielt når Ronny kom til Trondheim og kom inn I det maskineriet vi hadde nede på Ildsvikøra, så så han på fikla med noe I ørene. Og da tok en, fikk, var noen bommet seg noen sigaretter, og så pakket filtret fra filtersigarettene I ørene. Så det sikkert det som har berget deg også. Det helt klart. Altså, jeg har jo dritt på med dette her. Det bare å si til alle folk, det bare å finne seg et filter på bakken, kan gjerne være røkt fra en gammel kjæring, men bare del I to. Og stoppet inn I øra, så det, har du det mye gjort. Hjemmelaget ørepropper. Det på tide at dere offisielt innlemmes I Rockheim Hall of Fame. Og den som skal gjøre det selve formannen I Rockheim-juryen. Han en pioner I sin musikksjanger, og han vil hylle dere som pionerer I deres. Til å innlemme dere I Rockheim Hall of Fame, her Jan Eggum! Jeg må jo først si at det kan godt hende at gutter her hadde kunne tenkt seg inn et litt mer rocka menneske som delt ut. Men jeg har I hvert fall relativt langt hår, så den holder så langt. Og så vil jeg si en annen ting, det nettopp denne sjangeren blir innlemmelsen kommer nå på slutten av programmet, at det her I Trondheim, det helt rett. Helt rett. Jeg har lyst til å si en litt personlig ting til. Dette har jeg tenkt på I sikkert minst 20 år. Selv om jeg driver I en helt annen sjanger egentlig, så har jeg jo tenkt og nå funnet ut at det må bare bli sånn. I mitt neste liv så skal jeg bli rockegitarrist. Vi er veldig fornøyd med vi I juryen veldig fornøyd med at vi har valgt akkurat dette bandet, og det har litt med det å gjøre at de har bevist at du må både jobbe hardt og tenke internasjonalt og stort når du et sånt band, og dette har de, denne tingen har de da fulgt helt fra tidlig 80-tallet, når jeg også hørte det for første gang, så det meget fortjent at det innlemmet. Rockheim Hall of Fame over for denne gang. Vi innlemmet TNT, Finn Kalvik og Anita Skorgan. Vi håper dere har en fantastisk kveld videre. Det eneste som sikkert for vår del at vi skal på nachspiel med Ronny Le Tekerø. Takk for I kveld!